Jeg har alltid vært superforelsket i Mons. Det er ikke så veldig rart da, han er jo superhot. Og ja, alltid vært sånn superstalka på han og bare hatt masse plakater overalt. Og for min del, selv om jeg er 24 år liksom, så er det ingenting å si at han er 13 år. Altså det synes jeg bare enda mer sexy. Det var klart!